Jeg hadde lyst til å, Peter, jeg hadde lyst til å gå litt dypere i saken. En snakker om det her tomheten og så her med spenning og det her med risiko. Men jeg har jo mest sett ski på TV. Jeg har ikke vært den store ski langrennsløperen sjøl. Men jeg kan ikke fatte og forstå hva som er så spennende og risikofylt med å gå 5 mil på ski. Du har humor, du, Lars. Du er Radio Tromsø. Du er en liten bamse. Kosebamse, du, Lars. Unnskyld meg. Vent litt, du, Lars. Og det var den nye whiskyen. Det var ikke noe. Oi, nei, unnskyld, nei, nå tuller jeg. Nei, nå rota jeg meg bort, Lars. Ro deg ned med den harlien der. Ro deg ned, for helvete. Jeg må bare unnskylde litt der, Lars. Det er mye som skjer akkurat nå her i strøket. Du, Petter. Vi snakker jo litt her med tomhet og at du valgte skisporten for å Ikke for at du likte å gå på ski, men du måtte finne en sport der du kunne vinne og være best i. At den der søken etter å være best og vinne og søke etter oppmerksomhet og man kan sikkert analysere seg i hjel og gå tilbake til barndommen, til foreldrene dine, at de syns det er viktig å vinne og være best og tjene masse penger, og man begynner å snakke om tomhet. Men jeg tenker at jeg legger det der litt nå på hylla nå, og så tenker jeg at han Peter Northug bare skal få prøve å slappe litt av, og så får vi heller ta opp tråden etter hvert. Du er en kosebamse, du, Lars. Men den er god, du. Den er god, du, Lars. Nå snakker du senere, ja. Ha det bra, kosebamsen min. Hei, hei.